Ja. Forskjell på intern og ekstern revisjon. Intern og ekstern revisjon? Ja. Det kan du si det. Intern revisjon, altså du kan si at det finner du kun i store selskap. Og du kan si at for eksempel Statoil, SO, IBM og sånne. Og grunnen er på en måte at det er internkontrollavdelingen deres. Det blir på en måte internkontrollen blir så stor og viktig at de etablerer en egen intern revisjon. Som da går ut på at de kontrollerer at altså det er egen intern ansatte avdeling der som kontrollerer at de rutinene selskapet har ordnet, for eksempel innenfor salg og sånn, at de blir fulgt. Så det er en intern, altså rent egentlig så de bekrefter ikke årsregnskapet, de bekrefter at de interne rutinene er fulgt. Ja. Kan du internt på en måte gi dem gi eksterne reviser et skriv på at rutinen fungerer? Ja, du kan si altså det som skjer i sånne selskap, det er jo at eksterne revisor, han er jo den eksterne som da kommer inn og skal bekrefte årsregnskapet. Mens de har jo da på en måte bekreftet at rutinene er fulgt av. Han vil jo da basere mye av sin revisjon på internrevisors arbeid. Så du kan si i stedet for at han gjennomfører test av kontroller, så ser han heller på rapportene til internrevisor som bekrefter, som er alternativ til test av kontroller. Ja. Så han må jo bygge på dem, for ellers så, men de har i grunnen ikke da gjort arbeid for å bekrefte årsregnskapet, men har gjort det for å bekrefte at rutinene er fulgt. Og du kan si at når jeg jobbet i PricewaterhouseCoopers, så hadde de revidert dem Nordea, eller kreditkassen den gangen da. Og det som er tilfellet med de revisjonsteamene der, på sånne oppdrag, det er at du har innmari mange managerer, altså ganske topptunge team da, for at det de gjør er å gå gjennom internrevisors arbeid. Og det kan du på en måte ikke sette en assistent i, det må det være en viss erfaring for å gjøre. Så du hadde en helt annen organisering av revisjonsteamet i de tilfellene hvor du forholdt deg til en internrevisjon. Så revisor gjør det, men da blir det altså forholdet seg til det, men det blir i større grad som en erstatning for test av kontroller, som da er gjort av selskapets egen internavdeling. Og det er mange som er ansatt i sånne, og du kan si at jeg vet blant annet i Shell da, så er det jo sånn at dem som skal opp på toppnivå der, de må en tur innom internrevisjonen et par år og jobbe der for å bli kjent med rutiner og sånn. Så det er liksom en del av, det var i hvert fall en del av karriereplanleggingen i Shell da. Hvis jeg skal opp til toppen, så er det internrevisjon på innkjøp. Ja. Ja, akkurat. Ja, det er for å sjekke at rutinene blir fulgt. Altså det er så viktig at på en måte at de blir fulgt. Altså vi har snakket om at bare for dem at skatteetaten har en egen internrevisjon på innkjøp på landsplan da. Så da trenger ikke den eksterne revisoren å sjekke da? Eller bør han ta noen sjekker? Altså det han i stor grad vil gjøre da, det er å baseres på internrevisjons arbeid i stedet for å ta test av kontroller. Ja, nei, ja, det er en annen diskusjon da, hvem sitt ansvar det er da, men nei, det er faktisk ditt ansvar uansett da. Så burde du egentlig sjekke ditt selv da? Ja, så hvis du ikke er fornøyd med deres jobb, så skal du selv altså gå grunnere til verks da. Men det er faktisk ikke sånn at du kan skyve ansvaret opp på dem, du skal gå god for det. Nei, men det er relevant å stille spørsmålet, absolutt, for det har vært diskutert det. Også når vi for eksempel bruker en ekspert og sånn, som vi skal komme tilbake til. Og vi har jo en egen standard når det gjelder bruk av internrevisors arbeid. Det er en egen ISA for det. Og du har også sammen når det gjelder ekspert, bruker ekspert. Men hvis du gjør det, så skal du ikke i revisjonsberetningen henvise til at du har brukt internrevisjon eller brukt ekspert. For det er på en måte ditt ansvar uansett. Ja. Men, interessant. Men når det er sagt, så er det internrevisjon, et av kapitlene jeg har krysset av som ikke er pensum. Bare for at det er liksom litt utenfor, da. Men det er interessant. Altså, alle spørsmål er velkommen. Det er sånn det fungerer, for å si det sånn. Jeg kommer litt tilbake til, tror jeg, spesielt dette med at du har, når vi kommer, skal nevne litt om dette med revisjonsteam, og du kan si at når du har internrevisjon, et selskap som har internrevisjon som du er revisor for, så har du få medarbeidere, for da er mye av revisjonsteamet består av mer kvalifisert enn nye ansatte, for å si det sånn. Ja. Yes, nei, det er bra. Alle liker
dialog i, så det er bra. Skal vi se. Da var vi på en fem steger her også. Samme logikk, ser dere. Nå tok jeg å komme hit da. Hvor er vi hen nå? Jo, nå er vi plutselig i fokus på debetposten kundefordring, sant? Debetpost, primærposten, er gyldighet. Nei, eksistens. Sant? Vi er i balansen. Da heter det ikke gyldighet, det heter eksistens. Ok, så punkt 3, primærpåstand, blir det å bekrefte eksistensen. Vi sender ut forespørsler, innhent saldobekreftelse fra kunder, og følg opp. Her sier de meget kort da. Dere skal få med mer utfølgelig beskrivelse av den handlingen senere. Men det er bare liksom for å på en måte vise oppskriften min. Og der legger vi et kontoutdrag på hva vi mener er korrekt for at vi skal bekrefte eksistensen. Og så står det 3b. For de kundene som ikke svarte på forespørselen og et utvalg av andre kundefordringer, kontrollerer mot innbetaling etter balansdagen. Kontrollerer at betalingen ikke gjelder transaksjoner etter balansdagen. Og så står det ERV. R står for rettighet da. For i balansen så har vi fullstendighet, eksistens, verdsettelse, men vi har også rettighet. Ja, og det er den vi har i tillegg. Men jeg bruker ofte å si at rettighet er samme som formell eksistens. Og eksistens, det er reell eksistens. Ja, bare en måte å huske på. I mange, altså det er klart i store selskap så må du sende forespørsler. Nå reviderte en del små selskap, og så kom jeg inn der og skulle revidere i mars, så sendte jeg ikke forespørsler helt alltid. Jeg tok bare og sjekket at kundefordringen var innbetalt. Skjønner dere? Altså, hadde de betalt? Var de betalt? Hadde jo, la oss si, hvis du hadde 14 dager forfall, da, så skulle de fleste ha betalt i løpet av februar. Så bare sjekke at de var betalt. Hva bekreftet betalingen? Eksistens? Ja. Rettighet? Ja. Og verdsettelse. Det er klart at med betaling så bekrefter du ikke bare at fordringen eksisterer, men du bekrefter også at den er korrekt verdsatt. At de faktisk, når de har fått en faktura på 120 000, så er de villige til å betale 120 000, ikke bare 90 000. Så også en korrekt bekreftelse av verdsettelse. Derfor i små bedrifter, så dropper, jeg skal ikke si dette her da, men da kunne man droppe og sende bekreftelse, og bare heller sjekke at det var innbetalt. Men det er klart, i store bedrifter så kan du ikke sjekke millionvis av innbetalinger. Da må du sende kundeforespørsler i stedet. Primærpåstand, eksistens. Ok, og så var det sånn mellomvarianten, det var verdsettelse. Den tok jo delvis også her. Men da skal vi vurdere størrelsen på avsetning for tap og kundefordringer. I forhold til med diskusjon med ledelsen. Husker dere den i Trøbbel AS? Vi avsatte for 28 000 for den. Basert på en konkret vurdering. Det var det vi gjorde. Det var trinn 4 her egentlig. I praksis så beregner man avsetning for tap og krav. Basert på en konkret gjennomgang av fordringsmassen. Da setter man seg ned sammen med økonomisjefen eller kredittsjefen. Og så går man gjennom fordringsmassen. Hva er sikker og så videre. Siste post, motpost, altså sekundærpåstanden. Sekundærpåstanden her. Det var primærpåstanden her, nemlig fullstendighet. Den står ved F, en plass her. Regnskapspåstanden F kontrolleres gjennom indirekte, eller noe sånt, gjennom kontroll av fullstendighet for motpostens saksinntekter. Ikke gjør det til en hovedgreier. Gjør det som en, ikke en parentes selv, men ta det til slutt. Slik at du på en måte må ta det med, men ta det ikke med primært, ta det med sekundært til slutt. Ja. Varekjøp. Hvordan ser varekjøpstransaksjonen ut da? Ja, dette kunne bare stått oppe da, men nå tok jeg den ned. Hvertfall på resultatregnskapet. Bare kjøp, la oss si 60, leverandør gjeld 60. Her starter vi med varekjøpet. Debetposten varekjøp, hva sjekkes den primært for? Artig med farger. Gyldighet. Gjennom gyldighetskontroll av den sjekker vi også sekundært
at vare leverandørgjelder eksisterer. Men også her starter vi analytisk, som for saksinntekten, og da trekker vi fram igjen den bruttofortjenesten vi hadde i fjordata. For den 6,1 den hadde jo sin forklaring delvis i forskuttert salg. Den hadde også sin forklaring på varekjøpet med Dresden PCA. Så jeg kan at vi hele tiden bruker fjordata, for det har jeg hensikt, case, for det gir dere eksempel på mye av det jeg sier nå. Ok, bruttofortjeneste og sånn. Testa kontroll er ikke vurdert. Og så kommer da primærpåstanden, gyldighet. Kilde for den, eller på en måte hvor startpunktet? Hovedboka. Vi starter i hovedboka, og så sjekker vi at de transaksjonene som står i hovedboka, lista opp i hovedboka, er gyldige. Hvordan sjekker vi det? Jo, følgende måte. Velg ut en eksempel postering, og det skal vi komme tilbake til hvordan vi gjør det og sånn. Dokumentert med gyldig bilag, original faktura adressert til klienten, altså ikke til daglig leder privat eller et eller annet sånt, men til klienten. Dokumentasjon for reell transaksjon, attestert, dokumentasjon for varemottak. Og er bilaget korrekt kontrollert mot dokumentasjon av mengde, riktig pris, utregning, rabatt, betingelser, gyldighet, nøyaktighet. Går oss på nøyaktighet som vi hadde der i sted. Dette med riktig pris er interessant. Jeg skal vise dere et artig eksempel på det. At du bør egentlig sjekke også riktig pris, og sjekke på en måte at de har da blitt fakturert i henhold til en avtalen som er gjort med leverandøren med hensyn til pris. Oppnå den prisen de skal. Apropos det, skal jeg bare vise dere. Jeg las i Dagens Næringsliv på tirsdagen, av og til jeg er ute og reiser, for man har tid til å lese sånne aviser. Og det er jo interessant da. La oss litt om den Hydro-saken. Vi kjente korrupsjonsanklagene i Hydro. Det er et ganske interessant tilfelle. Du har Hydro her. Så har du et sveitsisk, eller en leverandør i Schweiz. Hydro. Og så har du her en ministersønn, smører i Libya. Og så en ministersønn, altså han er det som skal smøre, slik at var det snakk om at Statoil skulle få bygge en sånn kunstgjødselfabrikk i Libya. Ministersønn. Men han er på en måte den som skal smøre, slik at dette her går i orden. Det som skjedde, og det her sto jo åpent i Dagens Næringsliv, det er at smøringa skjer fra det sveitsiske selskapet, overfører 20 millioner til han, fyren. Er du ikke med? Hydro skulle da egentlig ha fakturert, eller nei, Schweiz skulle ha fakturert Hydro for 100, altså en leveransevare da. Så at de var leverandører, skulle egentlig ha fakturert dem for 100. Men de skal nå ha igjen for den der 20 år, så da fakturerer de i stedet for 120. Schweiz taper jo ingenting på det, sant? De betaler ut 20 og får 20 ekstra fra Hydro i form av overprising. Fiffig. Det er ikke så lett for revisor i Hydro i Norge å se det. Jeg tror ikke han var på en måte, jeg tror ikke han er klandret heller. For der er det jo bare en faktura fra en leverandør, en betrodd leverandør. Men det er klart at hvis han sjekket ned med prisen, så ville han kanskje kunne reagert på overpris. Det er jo litt jobb for skattestaten, ikke sant? Med intern transaksjoner og sånn. Spesielt armlengdes avstand og ut av land og sånt da. Men sånn skjedde det. Apropos prising, sant? Apropos en liten sånn digresjon til riktige priser. Men det er ikke alltid så lett, men det er jo viktig av og til å sjekke mot at det er gjort mot avtalen. Svært mye sånne ting, det skjer gjennom, altså motytelsen skjer gjennom overprising. Det samme gjaldt jo den mannesmann-saken for Statoil for noen år tilbake. Ja, ja. Litt digresjoner må man jo tillate. Litt interessant det i hvert fall. Ok. Og så har vi da punkt 4, som er periodisering, sant? Kontroller fra inngående faktura til, men legg merke til at vi går fra inngående faktura, det som er kilden her, til mottaksdokument, like før etter årsslutt, og kontroller korrekt periodisering, koordinere med tilsvarende på salgsområdet, eller lagerområdet. Og så kommer det til slutt da, regnskapsforstanden F kontrolleres gjennom kontroll av regnskapsforstanden
fullstendighet for motposten leverandørgjeld. Kjem det igjen. Skjønner dere logikken min? Oppskrifta. Det står oppbygging, så okay, men neste år skal jeg endre det til oppskrift, for det litt bedre. Det så populært for tiden, ikke? Trines oppskriftsbok. Har du hørt om? Ikke praktisert hun. Eller praktisert hun kanskje i form av å spise, men ikke å lage maten. Ja, ja. Vel, nok om det. Så var det leverandørgjeld, ja. Samme oppskrift. Fem punkt på en side. Starte analytisk. Men da ser vi på en måte leverandørgjeld. Da er det ikke bruttofortjenesten som er aktuell. Da er det størrelsen på leverandørgjelden. Den var 310.015 kroner i fjordata. Og liksom, ser det rimelig ut? Er den leverandørsammensetningen her rimelig? Eller er det noe muffens med de leverandørene som står her? Som er større, som ikke burde være der. Hva skjer? Har vi ikke betalt dem da? Eller hvorfor er ikke Dresden... på leverandørlista, når vi vet at vi kjøpte varer i romhjula? Har vi betalt dem ved leveranse, eller hvorfor er verden ikke Dresden med? Kunne man jo for eksempel reagere på. Analytisk. Deretter test og kontroll vurdert ikke aktuelt. Og så kommer da primærpåstanden. Kreditposten. Sjekkes for fullstendighet. Kreditposten, leverandørgjeld, sjekkes primært for fullstendighet. Og da sender vi en forespørsel, men da er poenget det at vi legger ikke ved noe kontoutdrag. Vi kjører en åpen forespørsel, basert på en del leverandører, store leverandører og sånn, og så tvilsomme saldi. Og så en åpen forespørsel, og så får vi tilbake svaret, for at vi vil jo gjerne få rede på alle sammen. Ja. For hver leverandør får en avstemning av leverandørens bekreftelse mot saldo i leverandørens konto, og analyser avvik, sant? Slik at vi får med alt sammen. Dette er nyttig altså. Vi skal ta et eksempel når vi begynner på leverandørgjeld, faktisk neste på mandag. Men har jeg lov til å kontakte leverandøren, altså be om å få en sånn kontoutskrift? Direkte, ringe til en? Nei, egentlig ikke. Jeg har ikke lov til å opptre på vegne av selskapet. Men det er snert å gjøre det likevel da. Hvertfall hvis du kjenner leverandøren. Vi har ikke lov til det. Vi skal ha en tillatelse fra selskapet. Eller, faktisk, det som skjer er at selskapet selv sender. Altså, du setter opp en liste av hvilke leverandører du ønsker å sende til, og så lager du brevet, og så signerer han på brevet at det her er ok, at du sender det her til min revisor, og så må du sørge for at de brevene blir sendt. Så du kan ikke bare overlate det kunden, men du skal faktisk da også følge opp at brevet blir sendt. Men er det ikke revisor som velger ut hvordan? Jo. På forhånd, ja. Ja, han velger ut hvilke han vil ha, og så lager man brevet, og så signerer selskapet på at det er ok at leverandøren sender kontoutdrag til revisor, og så må du passe på at det er du som postlegger, slik at du vet at den brevet faktisk er sendt. Ja. Men det kan bli om endringer på den lista, hvis det ikke er revisor. Ja. Men poenget er at du har ikke lov som revisor å gjøre det selv. Nei. Ok, det var tre, og så var det fire. Verdsettelse, bare tatt med om hvis gjelda er i utlandsvaluta, må du verdsette den til valutakurs. Og så fem, så kommer dette motpostprinsippet inn igjen da. Regnskapspåstanden eksistens av leverandørgjelda testes gjennom, der har vi den, gyldighetskontroll av motposten varekjøp. Skjønner dere litt gangen min nå? Altså, allerede begynt terpinga. Jeg har jo gjennomgått fire eksempel nå, med samme oppskrift. Men den oppskriften, tenk ikke å på en måte brette ut om oppskrifter og alt sånt til eksamen, men det kan være en måte for dere å ha en huskeliste og kontrollliste når dere skal til eksamen, at har dere husket på og tenkt over alle påstandene. Konklusjon, altså planlegging, og så gjennomfører du revisjonsarbeidet, og så kommer du med konklusjoner. Ja, jeg skal komme tilbake til, men du kan si at... jeg skal komme tilbake til det, men sluttpunktet på konklusjonen, det er jo revisjonsberetninger. Det er revisjonsberetninger. Men... Det er liksom sluttpunktet på det arbeidet du har gjort, og så skal du rapportere. Og...
vet ikke hvor mange ganger jeg sier til dere at hvis dere får spørsmål om rapportering, så svar på alle tre spørsmål. Ta med og reflektere alle tre måtene revisor rapporterer på. Den mest kjente, det er jo revisjonsberetninga på to sider som ligger ved regnskapet, og som vi skal ha en egen bolk om litt senere. Men husk på også at revisor rapporterer i form av å signere på næringsoppgaver, kontrolloppstillinger, som er vedlegg til selvangivelsen til selskapet. Og der er nytt av året nå, så er det faktisk sånn at altså det som skjer er at du sender inn den her elektronisk. Og hvis revisor da ikke godkjenner det her, så lar de være å huke av dem to. Skjønner du? La være å sette hake på dem. Og nå er nytt av året at hvis, nå må du rette mot pass, men jeg mener at det er blitt sånn nå, at hvis revisor da ikke tar vekk haka, det vil si at den ikke godkjenner dem, så må det legges ved et nummerert brev hvor revisor har redegjort for hvorfor den ikke har signert. Og nå tror jeg det er tvunget, du får ikke sendt inn den før det ligger ved et brev som dokumenterer hvorfor han ikke har signert. Og det er innmari bra da, for det, og det er nytt av året for at nå, da er de sikre på at det lager seg et sånt brev. Fordi at vi har noen regler om nummererte brev, og hvilke situasjoner revisor skal skrive et nummerert brev til selskapet, og en av situasjonene er dersom man lar være å signere offentlig dokument. Eller rapportering til offentlige myndigheter, eller hva det kalles. Da skal det signeres, så skal det signeres hvis en sier fra seg oppdraget, eller hvis en finner alvorlige ting i forbindelse med selskapet, og som er lovstridig og sånn, så må man også skrive et nummerert brev på det. Hvis du for eksempel har et ulovlig lån, privatlån, så skal det skrives et nummerert brev at dette er ikke lovlig. Eller for eksempel, hvis selskapet har holdt på å gå konkurs, usikkerhet om fortsatt drift, så skal du også skrive et nummerert brev om at være obs på dine plikter knyttet til fortsatt drift og handlingsplikten i aksjeloven, som dere helt sikkert kommer inn på i rettslære. Men det er tre punkt. Revisjonsberetning, underskrift på næringsoppgave og kontrolloppstilling, vedlegg til selvangivelsen og nummererte brev. Husk på spørsmål om rapportering, så husk på å ta med alle tre. Altså, typisk spørsmål til eksamen, hvilke konsekvenser har dette for revisors rapportering? Så ta med alle tre. Så har vi noe i revisors håndbok som heter god revisjonsskikk. Mange sider. Et par hundre sider, noe sånt. Først så kommer revisorlova, revisorsforskrifter, og så kommer god revisjonsskikk. Her er oppbygginga. Den vi skal bruke på en lur måte, det er ordlista. Vi skal gå inn i ordlista, og så skal vi referere fra ordlista over i god revisjonsskikk. Slik at dere slipper å leite fram hver gang. Kan bare leite via ordlista hvor ting står. Side 40, cirka. Noe sånt. Stemmer det? 49 er det, kanskje. Der har du den. Ordlista starter på side... Ja, det var noe med 40 i hvert fall. 49, ja. Den skal vi bruke når vi arbeider inn til her. Spørsmål? Da har vi to ting til som vi har planer om i dag. Vi er ikke riktig ferdig enda. Vi skal bli helt ferdig, helst ikke ferdig klokka to, altså. Vi får bare slappe av. Men jeg tror kanskje vi må bruke dagen jeg har fått tildelt. For da tenkte jeg å si litt om dette med risikos revisjonsvurderinger. I hvert fall revisors risikovurderinger. Risiko, ja. Da har vi jo den modellen vår, revisjonsrisikomodellen. Hvis dere går inn i ordlista, så skal vi komme inn på, og så er faktisk alle de fire begrepene her definert i ordlista. Så slipper å gå rundt og pugge dem. Alle fire er definert, og vi faktisk så viser til det nå etterpå. Vi skal gå inn etter hvert da, gjør ikke det i dag, men ta med, som sagt, håndboka slik at vi kan gjøre det.
Altså, revisor skal først gjøre litt innledende handlinger, om man skal vurdere i henhold til ISA 300, den har dere jo i revisorhåndbok da. Skal revisor gjøre visse innledende handlinger, for eksempel om man skal fortsette klientforholdet eller skal avslutte det. Vi vet et tilfelle fra en mindre sted, ikke så langt unna herfra, så måtte jo revisor si fra seg oppdraget, fordi at ene revisoren, ene partneren ble samboer med daglig leder i et av selskapene. Da måtte de bare droppe ut det. For eksempel, altså det kan jo skje ting fra et år til annet som gjør at du ikke lenger kan være revisor. Inngift og utgift eller hva som helst. Og så har vi da den overordnede revisjonsstrategien som vi har sagt skal inneholde tre ting. Vesentlighetsrisiko og angrepsvinkel. Og nå skal vi da se på denne risikovurderingen. Vi skal se på denne risikovurderingen. Og det som er viktig, det er det vi snakket om tidligere i dag, den røde tråden mellom DOR og revisjonsplan og de handlingene du faktisk gjør. Har du sagt i innledningen at Finn Fjorsen er troende til å drive og manipulere regnskapet, særlig gjennom triksing med periodisering, vel, så bør du jo faktisk ha gjort en del periodiseringshandlinger da. Sånn, det var en konsekvens, en rød tråd mellom dem. Og ja, det kommer jo frem til her da. Periodiseringskontroller, altså med resultatmanipulering, bedre resultat. Da står det i DOR at du skal gjennomføre periodiseringskontroller, og da må du gjøre noen periodiseringskontroller på salgsinntekter og på kostnader. Utgående fakturer i desember, levert i desember, eller da har vi de 60.000 som var levert i januar og fakturert i desember. Fakturadata i desember, og tilsvarende på kostnaden, hvor det var mange kostnader i januar som skulle vært med i desember. Hva er risiko? Jeg googlet litt da, og så var jeg inne på Wikipedia. Og risiko er et mål som kombinerer sannsynligheten og virkningen. Altså både sannsynlighet og virkning av en hendelse. Begrepet brukes mest om negative eller farlige hendelser, for slik som ulykker, naturkatastrofer eller epidemier. Sannsynlighet og virkning. Ja, for eksempel brannforsikring. Vi forsikrer oss mot brann. Vi kan si sannsynligheten for at det skal brenne er jo innmari liten. Men hvis det skjer, så er jo virkningen voldsomt stor. Både på to forhold, liv og materiell. Altså hus brenner og ja, sånn. Eksempel på egentlig en risiko, lav risiko men høy, men stor virkning, og det gjør at vi forsikrer oss. Hva er revisor redd for da? Ja, det diskuteres jo litt da, men jeg tror i hvert fall min påstand er at det revisor er mest redd for, det er erstatningssøksmål, altså søksmålsrisikoen da. Det er den som veier tyngst. Men det kan også være risikoen for eksempel å komme på forsfri av Dagens Næringsliv, Adresseavis eller Romsdals Budstikke. Ja. Eller få kritikk fra bostyrer, eller kritikk i en bokettersynsrapport. Og så er det to, blant andre forhold, så kan det også være kritikk, eller på en måte få kritikk, eller i verste fall miste, bli ekskludert, sanksjonert av Finanstilsynet. Altså kan bli innklaget og fratatt bevillinger av Finanstilsynet. Det kan også være at du for eksempel får kritikk i forbindelse med intern kvalitetskontroll, og i verste fall blir sanksjonert eller blir ekskludert som medlem i revisorforeningen for at du har gjort for dårlig jobb, og så blir du rapportert til Finanstilsynet, og så tar de fra det retten til å praktisere, eller bevillinger. Men jeg tror den som veier tyngst, det er min påstand da, det er jo eller søksmålsrisikoen. Hvordan reduserer du risikoen da? Jo, det er jo gjennom økt redusere gjennom omfang av arbeid, gjennom risikoanalyse og revisjonshandlinger. Altså bedre analyse og bedre, mer revisjonshandlinger. Lever du med høy risiko eller lever du med liten risiko, det er jo litt forskjellig.
Det kan jo diskuteres hva slags mennesketyper revisorer er, men de er vel litt sånn risk averter, altså som unngår risiko. Hensikten med sånn risikoanalyse, det er jo å styre revisjonsinnsatsen til risiko som er identifisert på overordnet nivå. Risiko på overordnet nivå har vanligvis størst konsekvens for virksomheten, og dermed av størst interesse for revisor og brukere. Altså man må prøve å kartlegge risikoen. Det er jo noen områder hvor du har relativt lav risiko. Bank for eksempel, altså vanligvis da, bank er jo det er liten risiko fordi vi har et så organisert banksystem i Norge. At det skulle være en, ok, noen kan jo for eksempel kanskje trikse med noen papir og få fram en årsoppgave på en bankkonto de ikke har, men ellers er den risikoen relativt liten knyttet til bank. Vanligvis, en annen ting er for eksempel også så ofte kontrollrisikoen knyttet til lønn så god, på grunn av at du har sånne avstemningsvarianter og krav, og du har gode lønnssystem som gjør egentlig at kontrollrisikoen er lav, og dermed så kan du operere med en høy opptaksrisiko. Jeg hadde en som var utrolig god på lønn, og det var en sånn spesiell bransje. Jeg trenger ikke å si hvilken bransje det var, men det var utrolig. Altså, gikk det dekket bordet, det var bare å sette seg noen huk av at ting var gjort og var korrekt. Sant? Og da hadde jeg en lav opptaksrisiko. Kunne jeg operere med det. Men det er viktig å ha sånne ting, for det kanaliserer arbeidsinnsatsen din på de områdene der du trenger å gjøre det, for eksempel der det er høy risiko. Risikoanalysen den går ut på, gjennomføres grovt ved å svare på tre grunnleggende spørsmål. Hva kan gå galt? Hva er sannsynligheten for at det går galt? Og hvilke konsekvenser kan de ønskede hendelsene medføre? Altså kombinasjonen av sannsynlighet og virkning. Umiddelbart, hva tenker du over da? Jo, vi skiller gjerne mellom forretningsmessig risiko og finansiell risiko. Og forretningsmessig risiko, altså det er jo på en måte en risiko, men du må jo sette inn risikobildet til den forretningsrisikoen, eller risikobildet til den du reviderer, hva slags bransje opererer han i. For eksempel nå, en utsatt for den reduksjonen i oljeprisen. Noen vil jo kanskje bare ha en helt annen fremtid på grunn av den. En del oljeserviceselskap vil jo plutselig ha en mye dårligere fremtid på grunn av lavere aktivitet når det gjelder oljeservice. Plutselig skal de spare kostnader, og det første man som går ut, det er konsulenter, for eksempel. Vi snakket med en som vi kjenner, som har vært konsulent i Statoil i mange år. Nei, hadde ikke jobb nå. Første som går ut. Det er klart at du leser i Bustika om at 10.000 har mistet arbeidsplass, og sånn. Og det er 10.000, altså. Jeg traff en av dem, sant? Tilfeldig. Men og dem som går fort ut, det er jo ikke fast ansatte, men det er jo konsulenter og sånt. Og klart, det er risiko. Og det er klart, nå vet jeg jo en del av seg nå, selskapet i Ulsteinvik, altså skipsbyggerne på Ulsteinvik, har jo ordrebøker forløpig. Så det er klart at 2015 er jo relativt sikkert. Men det er klart at dem vil jo eventuelt merke effekten av en lavere oljepris. Men altså, det er jo, nå sier mange på vei opp igjen, så det er usikkert da. Men du må tenke på sånne forhold. Konkurranseutsatt, ja. Kjenner nye etableringer inn? Sånn. Av og til så kommer det plutselig gode nye produkter inn, som gjør at andre produkter blir vanskelig å selge. Ja. For eksempel, hvis vi tenker det for litt tilbake, fotografforretninger, altså fotografer og sånn, er jo nesten borte. For at folk leverte filmen, fikk framkallet som før, og kjøpte da ymse annet utstyr. Nå er jo alt digitalisert, sant? Har egen utskrift hjemme kanskje, eller går inn på Elkjøp og ja, dere kjenner til det. Altså, du må tenke på sånne skift i teknologi og sånne ting. Utskifting av ledelsen, skal vi se. Utskiftingen i ledelsen, resultatmanipulering. Jeg bruker ofte å si at når det gjelder utskiftning av ledelsen, så er det ofte sånn at hvis du tenker en nyansatt, ny dagleder 1. november,
så vil han på en måte prøve å lage seg reserver, nedskrive maks og danne seg reserver, slik at han kan vise et godt første år. Skjønner dere? Mens en som begynner 1. februar, han vil jo kanskje vise et innmatt godt resultat, for det er hans første hele år egentlig. Mens en som begynner 1. november, han vil jo på en måte bruke 2 første måneder til å rydde opp og lage seg reserver for et godt resultat for sitt første år etterpå. Fusjonsforhandlinger, salg, resultatmanipulering, fjordata, sant? Skulle selges. Kundene, endring etterspørsel, høyteknologi, aktivering av FoU, ukurans i varelager. Aktivering av IT-relaterte ting er ofte vanskelig. Det var mange som aktiverte ganske høye tilfeller av for eksempel hjemmesider og sånn. Store verdier i rundt 2000, og etterpå var null verdt. Vanskelig ofte. Hva gjør du hvis du føler at dette er vanskelig å vurdere da? Hvis du er usikker selv, kan du bruke en ekspert. Finansiell risiko, nøkkertall, følg med soliditeten. Og revisor har et spesielt ansvar hvis det er snakk om usikkerhet og fortsatt drift. Da må vi være på vakt, og vi har et eget tema om dette med fortsatt drift. Litt lenger ute i forelesningsrekka her. Der har vi den. Modellen. Her har dere referansene. Dere kan jo egentlig, men det skal vi gjøre sammen senere. Skal vi gå inn i ordlista og referere seg punktet her. Men her har dere den punkta. Det står i ISA 200, punkt 13, CNNE. Der står det om disse. Modellen framgår egentlig ikke direkte av ISA, men indirekte gjennom et par definisjoner. Det står det litt om her da. Iboende risiko. Risiko at noen ganger skjer feil i utgangspunktet. Må over blant annet se på spesielle forhold i bransjen, andre forhold rundt foretaket, og den forretningsdriften foretaket driver, for å se om det liksom er iboende risiko. Jeg har nevnt dere før, for eksempel en bransje der det er en iboende risiko for feilvurdering av ukurans. Det er jo for eksempel, la oss si, sportsbutikker da. Både når det gjelder for eksempel å verdsette fjorårsmodell av ski, eller når det gjelder fjorårsmodeller av sportsklær og sånne ting. Den bransjen så er det en iboende høy risiko for feil. Eller for feil i regnskapet. Ved utarbeidelse av revisjonsplanen på det enkelte revisjonsområdet må revisor for å gjøre omfanget av bevisinnsamlinga til hensyn til iboende risikoanalysen, både overordnet i den overordnede revisjonsstrategien og detaljert på områder når det gjelder spesielle transaksjonstyper. Så iboende risiko skal vurderes både på overordnet nivå og på detaljnivå på hvert enkelt område. Særlig se på kompliserte transaksjoner, om eiendeler kan gå tapt, uvanlige transaksjoner. Men ofte så er den prosessen med å vurdere iboende risiko så vanskelig at revisor sier heller, nei, sett heller iboende risiko like 1. Bare si at den er høy i utgangspunktet, så sett inn 1, så slipper du vurdere iboende risiko. Eller du må jo skrive noe om det og vurdere litt da, men du taler her en litt annen måte og setter den til 1. Kontrollrisiko, den vil aldri bli 0. Fordi at det blir så mye dyrt å få den ned i 0, for å si det sånn. Vi kan ikke ha så mye kontroll, vi må finne et balansepunkt. Ut fra en kostnad-nytte-vurdering. Og poenget er at vi har jo gjerne også internkontrollrutiner knyttet til rutinemessige transaksjoner. Men vi kan ikke ha det for alle avvarte av mulige transaksjoner. Det er feil ofte, altså uansett så vil det gjøres feil. Uansett hvor god internkontrollen er, så vil jo noen gjøre feil. Også risiko at det kan overstyres, enten av ledelsen, eller internt i en bedrift, eller mellom en bedrift og en leverandør, for eksempel, som var tilfelle med mannesmann i Statoil. Altså kameraderi. Arbeidsdeling er jo bra. A gjør sin del av jobben, B gjør sin del av jobben, men den undergraves hvis A og B samarbeider. Da er jo hele vitsen med arbeidsdeling borte. Dette kommer vi mye tilbake til da. Ja, det her har vi vært innom før. Fastsettelse gjøres på grunnlag av, det skal også komme tilbake til, og vi nevnte også foran her tidligere. Ja, du må... Jeg tror bare gjøres ferdig her, jeg.
du må forretningsrisiko har betydning for årsregnskap og atferdsserie endringer. Du må følge med i endringer av rammeverk. Sjekke for eksempel også endring av medarbeidere og sånn. Nye produksjonsteknologi og informasjonssystem. Du må følge med det på det som skjer i selskapet. Ekspansjon eller hva som skjer i omgivelsene til selskapet. Det må du uansett følge med på. Ja, sluttresultatet av en kontrollrisiko, det er jo valg av angrepsvinkel. Hvis du har høy kontrollrisiko, så er substanshandlinger må utføres i slikt omfang at operasjons... Her oppdager jeg at her er forferdelig dårlig. Det er ikke dårlig norsk, men det er feil. Det er dårlig fag... Dårlige formuleringer. Substanshandlingene må utføres i slikt omfang at oppdagelsesrisikoen blir lav. Altså poenget er jo det at hvis du har høy kontrollrisiko, så må du jo utføre substanshandlinger i så stort omfang at oppdagelsesrisikoen blir så lav at revisjonsrisikoen blir på det ønskede nivået. Lav eller middels risiko. Substanshandlingene kan begrenses slik at oppdagelsesrisikoen blir høyere. Ja, også ikke helt godt norsk, men bare hvis det planlegges også å teste kontrollene for å bekrefte for antatt kontrollrisiko. Ja, det, jeg tror vi må skrive om det her, det er ikke helt godt norsk, men det beste, modellen står så da. Og den fungerer jo sånn som jeg har forklart dere litt før her da. Kan begrenses. Ja, så ikke, det er jo sånn at oppdagelsesrisikoen blir høyere, men at den kan være høyere, det er jo det som er poenget da. Jeg skal skrive om litt den her til neste år, tror jeg. ISA 315, den har jo en lang titel da. Identifisering og vurdering av risikoene for vesentlig feilinformasjon gjennom forståelse av enheten og dens omgivelser. Du må sette det inn i enheten og omgivelsene, og du må også dokumentere at det er gjort. Du skal gjøre risikovurderingshandlinger og relaterte aktiviteter, men du skal også dokumentere at det er gjort. Ja, det er ganske krevende, men, altså, men det er viktig at du dokumenterer at du har gjort det, tenkt på en risiko og vurdert risikobildet, miljøet som selskapet opererer i. Og du må dokumentere at du har gjort det. Så du kan si at de store revisjonsselskapene har jo maler for hvordan du gjør det her. Og jeg tror også at det ligger en mal på det i Descartes, hvor det i hvert fall står en punktlist på hva du bør vurdere. Så du får på en måte en sånn tips om hva som bør ligge der. Ja, og så står det her nå, revisor skal utføre risikovurderingshandlinger som må omfatte følgende handlinger. Og det står også her at du skal gjøre analytiske handlinger. Da. Som vi gjorde for bruttofortjenesten, for eksempel i fjordata. Og så skal også forespørre ledelsen og andre om de vet om spesielle risikoer. Du skal liksom, hvordan er risikobildet i selskapet nå, før du setter i gang da. Da foreslår vi 10 minutter pause fra nå, og så tar vi den vesentlighetsgreiene til ut. Jeg har lyst til å gå gjennom den nå, men det er lettere stoff enn det vi har gått gjennom til nå. Altså. Vesentlighet er litt lettere stoff. 10 minutter pause, så da møtes vi i begynnelsen når den er 13.41. Og så heller jeg på til 2, jeg heller ikke på lenger.